velkommen til en vlogg. Jeg har tenkt å vlogge noen dager denne uka her, og så laste opp uka etter. Så i dag så er det 6. juni, og jeg skulle egentlig på skole nå, men jeg hadde visst ikke skole. Eller på en måte, nå som eksamenstida mi er over og sånn, så er det veldig mye sånn at tredjeklasse har eksamen, for jeg går i andre. Da jobber lærerne våre med tredjeklassinger, og så blir timene avlyst og sånn. Men det er bare så irriterende at skolen ikke kan si fra, fordi nå hadde jo mange av venninne mine dratt på skolen, og så finner de ut at de ikke skal ha noen ting i dag. Så jeg synes det er veldig dårlig av skolen at de ikke kan planlegge litt mer, men det ble en fin overraskelse for meg, fordi nå er klokka 10, og jeg skulle egentlig til timen min som startet 9:55, men den ble avlyst. Ja, da tenkte jeg egentlig bare at vi kan finne på noe lurt. Jeg skal spise, og så starte rolig med å se på litt YouTube-videoer sikkert. Og så tenkte jeg at jeg skulle dra og ta sol med venninne mine. Jeg vet ikke hva vi finner på etter det, men ja, det blir gøy å se. Det bråker sinnssykt på kjøkkenet nå, men jeg bestemte meg for å lage noe kjempegodt til frokost, nemlig stekte maiskolber. Det var ikke så veldig mye annet som frukta. Men herregud, det spruter som et galehus oppi. Spruter og hei, jeg vet ikke. Det er lenge siden jeg har vlogget, og jeg prøver på en måte å få det til å bli veldig interessant, men det er ikke så mye jeg gjør. Nå er klokka 1, og det jeg egentlig har gjort siden vi snakket sist, er at jeg har redigert 2 videoer, og holdt på laster opp så det liksom ligger private. Og så har jeg spist, og så har vi bare drivet med noen sånne økonomigreier, som fakturaen mine og lønnsslipp, og det er ikke målt. Jeg hater det da. Og mamma er veldig snill som hjelper meg. Det er liksom ikke så mye mer som skjer. Nå skal jeg høre på litt ny musikk på Spotify og legge på lista mi. Fordi det er noe av det beste jeg vet å høre, så ok, nå er jeg helt målløs. Fordi jeg la ut slimvideoen min da, ja, nå for en halvtime siden. Og den har allerede fått 7000 visninger. 7000 visninger på en halvtime. Det er innsykt. Ja, nei. Jeg er målløs, og jeg takket dere så mye på Snap nå. Det, jeg vet ikke. Altså, se her. Jeg lastet den opp nå for 45 minutter siden er det nå siden jeg lastet den opp. Se på det der. Det var helt sinnssykt. Fy søren, dere er så snille. Det er greit, jeg må ta meg sammen. Nei, fy søren, det var dritbra, det er driteilig. Jeg tenkte å si at hvis det er noen som vil ha en pakk med meg til Rådås-video, så kan jeg gjerne ha det. For jeg hadde en pakk med meg til Spania i fjor. Selv om jeg ikke skal vlogge ned i Rådås, så tenkte jeg at det jeg kan jo ha pakk med meg video, så hvis dere vil ha pakk med meg video, så gi denne videoen en thumbs up, for da på en måte ser jeg om denne videoen får bra respons, at det var det dere mente da. Så, deilig følelse, det er, nei, nå, nå skal jeg egentlig bare skifte, for nå er klokka 3:15, og så skal jeg snart hente venninne mine, så skal vi dra og kjøre en tur og litt sånn forskjellig, så, ja. Nå skal jeg dra og hente venninne mine litt sånn der. Og så skal vi til sol. Ja, litt sånn forskjellig. Det var helt jævlig med køen når vi det var... Nei, det er ikke noe her. Vi skal kjøpe is. Det er ikke så dyrt med is. Nei, det er ikke så dyrt med is på butikken. Oi. Ja, det her mamma kjøpte barnepappa sin. Nei, men faen spemme meg. Varmepompa si! Det er Rema 1000 der borte. Bichu Motors. Den andre veien. Ikke Mercedes-Benz stedet, men den andre veien. Ja, du må ut herfra og så inn der borte. Det er bare den retningen her. Eller inn her. Nå lurer sikkert han som kjører bak. Nå, oi. Han kikket noe jævlig. Katinka har fått en åpenbaring om hvor mye greier det er her. Hva skal vi nå, jenter? Is! Jeg vet akkurat hvem is jeg skal. Vi må filme at vi kjøper is til. Ja, ta den inn. Jeg skal vlogge. Oi, jeg bryr meg ikke om hva andre folk tenker om meg nå. Jeg er youtuberen i dag. Outfit Amalie. Ikke så veldig imponerende. Veldig fin. Det er sikkert Adidas. Ja, det var det. Og så det der er Junkyard XXXY. Shoes. Oi, har du nye sko? Ja. De var dritfine. They're so comfy. Katinka outfit. Dyr t-skjorte. Bukse. Amalie sin bukse faktisk. Åja, men den er fin. Shoes.
Det er ingen. Oi! Jeg skvatt. Oh, nei, så du var, du, nei, du var ikke med på toget. Ikke fin tidligere da. Men så kommer det den togdøren, og så ble jeg stående midt mellom, og så fikk jeg en rett inn. Men jeg ble jo klemt i togdøra. Jeg stod sånn bare. Og Synne bare måtte dra den opp. Oi! Prøver å rope her. Jeg har funnet ut. Caring Roland. Sol. Deodorant. Solkrem for under armene. Deodorant. Kan du? Nei, jeg måtte det ikke. Hva er det du skal ha? Ok, hvem er best? Du skal ha rosa spisen i sånn boks. Er ikke det hun bare... Åh, oh, det er hun der... Jeg er jævlig kjent på snikker. Caroline Berg Eriksen, hun er... Er det blogger eller noe? Ja! Er det god? Jeg vil trippel da. Liker du ikke trippel? Jeg vil ha den jordbaris. Er det noen annen butikker med rett i? Ja, det er sånn, is, sånn jordbaris på boks. Med sånn skje som man bare... Ja, vi kan dra på en meny som er rett for det. Ja. Vi bytter butikk. Vi prøver igjen på ny butikk. Meny for life. Jeg føler ikke de er sånn her, hva heter det? Du er kommentator. Jeg er kommentator. Oi! Eller solo? Nei, solo blir så jævlig kaldt. Å nei, det er jo nøtter i alt her. Æsj, økologisk yoghurt. Det er ikke en æsj. Nei, det... Nå er klokka 17:50, og jeg er hjemme. Katinka kommer for å sove hos meg da, fordi vi skal på noe sånn felles greier i morgen, og da bare kjører vi sånn bil, så da kjører jeg, og så sitter du på. Nå skal jeg ned til hønene mine. Ja, det er ikke min, det er hans syvårsønne. Ja, jeg er en høne selv. Skal gå med litt sånn ekkel mamma mat. Så håper jeg hønene blir fornøyd. Til dere som ikke vet, dere kan se litt sånn kjapt her hvor jeg bor. Jeg bor på en gård. Så jeg er veldig fornøyd, jeg liker det. Veldig øde og greit, det er ikke så mange hus inn her. Her, du ser ikke så godt, men her er det noen hønner. Og jeg har også ender. Så har jeg også noen her, og så går det an å gå ut der borte sånn.